Det beste med å jobbe i Askim og Spydberg Sparebank er at vi får mulighet til å gi tilbake til lokalsamfunnet. Men egentlig så er det jo kundene som er grunnen til at vi får mulighet til det. Så i dag så tenkte jeg at en kunde skulle få kjenne på den givergleden. Jeg valgte meg som skal levere til deg denne check. Jeg sa ja med glede.